Nej, det var en... vi tog, begynte bra, hadde et par gode sjanser, og så skåret de. En av sjansene jeg hadde første, som vi har vært litt... nok en gang så kom vi under. Men guttene stod på, burde nok skåret en 2-3 mål i første gang, men så løste han skikkelig andre, og da kunne det blitt enda mer, så en full fortjent seier. Så du sier så kunne de skåret mer før pause, og det litt av problemet at de brenner seg 100% av raden? Kanskje, men han skåret i Sigurd, og jeg på innsiden av begge stolpene, så klart jeg begynte å lure om det denne dagen i dag også, men jeg viser klasse andre gang når vi kommer til de mulighetene vi gjør. Både Badu, Martin og Sigurd er nådeløse når vi får muligheten, så godt for å spisse den og få skåringer, og for laget å få skåret og få sin første seier. Så det er godt, og nå har vi en liten pause inn i påsken, og så i og med at Hamkam sin bane ikke er klar, så da får vi få se hjemme, og da blir det litt av samme kampen her. Nå har Endu skåret i begge heimekampene til Sogndal, og hva tid får vi se han fra start? Neste gang da, kanskje. Vi får se. Han er en gutt som vi har lyst til å bygge sakte, men sikkert inn. Og når han presterer sånn som det her, så blir det vanskelig å holde han ute. Men vi får se. Det er mange om beinet, men han leverte en god søknad i dag. Så det er godt å ha noen gutter å hive inn på, så når de andre blir slitne, så... men det er en gutt vi kommer til å høre mye mer fra. Men hva tenker du om 4 poeng på 3 kamper? Poeng er som sagt, vi kunne sikkert hatt 6 enn at vi hadde en god andre gang mot Sandnes. Men da det vi har skulle likt kanskje hatt litt flere poeng, men prestasjonen i dag er for et steg opp fra det vi har hatt, og slå tilbake etter tappet sist mot Kisa. I morgen så er den kampen glemt, og så tar vi noen dager fri, og så skal vi ha en god kamp mot Raufoss, og så er vi på rute på hjemmebane. Det er det vi vil, og så blir det viktig å slå tilbake nå, eller komme tilbake og slå mot Raufoss nå, så vi er heller i gang den hjemmestatistikken.